Velkommen til nok en forelesning i IB101, web og Media. Nå er jeg kommet ut av tellinga, så jeg vet ikke hvilken det er. I dag så skal vi ikke ta opp Falsilla, vi skal ikke åpne Drupal, vi skal snakke om generelle ting. For jeg har lovt at det kurset her, det skal være litt teknikk og litt generelle ting. Så hvis vi går på planen vår, hvor jeg oppdager at ukenumrene er litt off så har vi altså så langt vært igjennom litt om FTP, HTML. Så vi prata masse om Drupal. Og så var vi, hadde vi noe generelt om HTML og CSS. Og så snakka vi om eh, Drupal igjen. Og så var det litt om databaser. Som er et generelt konsept. Og så forrige uke så var jeg sjuk. Da håper jeg dere så på fjorårets forelesning. Pluss den korte videoen jeg lagde om views. Så Jeg kommer ikke til å kjøre den forelesninga. Så i dag så har vi altså hoppa ned til om å skrive for nettet. Som er kjempespennende. Neste uke, gjesteforelesning. Yeah! Om juss på nett. Utrolig nyttig. Og Vær så snill å møte opp, også dere som bare ser det her på opptak. Det er han Georg Inge Panser som skal holde det. Han er en ansatt her på høyskolen. Men han vet faktisk hva han prater om. Han har faktisk jobba med det her når han hadde en annen karriere tidligere. Så utrolig nyttig. Også for egentlig som kunne det vært en åpen forelesning. Men uansett. Så han skal prate om norske lover. Så kommer påskeferie, og så er det litt mer sånn forskjellige ting på slutten av semesteret. Så vi ser at vi er på en måte egentlig ferdige med å prate om Drupal. Vi skal bruke Drupal. Dere skal fortsette å jobbe med det. Og på laben blir praten om Drupal. ikke sant, Men forelesningene vil nå prøve å fokusere på tingene rundt det å lage innhold. Og I den sammenheng så vil jeg bare minne om at helt i slutten av det kurset her så er det altså en mappeevaluering. Hvor nettstedet ditt er mappa. Utseendet og innholdet som du har produsert, er det som blir vurdert. De obligatoriske oppgavene er ting som dere blir tvunget til å gjøre for å prøve forskjellige ting. Men selve evalueringa som gjør om dere får bestått eller ikke bestått, det er nettstedet. Så husk på, lag innhold jevnt og trutt. Vi snakka for lenge sida, helt i begynnelsen av kurset, om én ting i uka eller en sak i uka eller noe sånt. Og få det til å se bra ut. Så bra at du tør å vise det til noen andre. Og hvis det er det, så er det som regel godkjent. Men bare ha det i bakhodet at det er nettstedet ditt som skal som en helhet, og Det er det du får bestått, ikke bestått på. I tillegg så må selvfølgelig alle de obligatoriske oppgavene være bestått. Og dere som hører på opptak, håper jeg også fikk det med dere. Så da skal vi snakke om å skrive for nettet. Og da må vi hoppe til La oss ta Dagbladet. Det som er med de disse avisene, er jo at de er nødt til å skrive sånn at vi leser sakene fordi at de selger reklame. Så de, de er veldig opptatt av det her. Og det ene tingen vi ser, det er jo at alle sakene har store bilder. Hele veien. Og så har de selvfølgelig en eller annen overskrift som ikke er spesielt lang. Altså tittelen på saken. Så kan vi scrolle litt nedover. Det er en sak som jeg har lyst til å se på, den her. Da Martin endelig vant i Canada, ble han irritert. Og hva er det vi lurer på da? Hvorfor ble han irritert? Ikke sant? Vi bare Å! Så klikker vi inn. Så kommer det noen gang et digert bilde. Dessverre noe reklame øverst. da, som er litt irriterende, Men der har man kanskje Eidebellocker installert. eller noe sånt, så man slipper å se det. Stort bilde, Og så, og så står det da fortsatt Tittelen er den samme. ikke sant, Vi er veldig veldig nysgjerrig. Og så kommer det litt mer sånn her som gjør oss nysgjerrig, Han var drittlei. Og så kommer det litt greier, og så er det noe som er utheva her, som forteller litt om konteksten. Men, men det står ingenting om hvorfor han var irritert. Må vi lese videre? Der kommer det utheva. For de vil gjerne ha oss til å oppholde oss. der er litt grann lenger. De kunne avslørt det helt øverst her, at det var fordi at han datt på andre etappen. Men de velger å vente litt. Og det her er bevisste valg. Jeg sier ikke at dere skal kopiere det her, men bare legg merke til det. Hva som er utheva? Altså feit skrift. Det er korte avsnitt og så har de den lille svaret på spørsmålet vårt litt lenger nede. Den måten du ser det her aller best på, det er når fotballsesongen starter. Og det her er så irriterende for oss som er bare interessert i resultatet. Molde og Ålesund har spilt kamp. Så står det etter en eller annen overskrift om en eller annen situasjon som skjedde der. Du klikker inn, og så prøver du å finne resultatet. Og det er utrolig vanskelig å finne, for det er skjult et eller annet sted der nede. Og det er akkurat det samme det er for å få oss til å holde oss litt lenger der. De lurer oss inn på saken. Og så holder de oss litt lenger. Dere som skriver det for en organisasjon eller bedrift, som skal nok ikke lure folka deres, men være klar over grepa. Så Det jeg skal gjøre nå, det er rett og slett å gå igjennom en del lister over ting som man gjør når man skriver tekst, som det går an å bruke. Og jeg pleier faktisk å ha en oblig på det her. For at det er litt gøy å sette seg ned og skrive en nyhet hvor man helt kynisk bruker de her triksa. Nå blir det ikke tid til den lovbilligen før påske, men sannsynligvis så kommer det altså en obligg om det, og så kommer det en obligg om juss. De to. Og så kommer det en om inkludering av ting og tang. Så det er tre obligger igjen. Da fikk vi sagt det òg. En om det her, en om juss, og en om å inkludere ting og tang. Ok, Men da skal vi ferdig med moroa. Nå kommer det tørre, triste sladene. Da, da. Det er noen bilder, da. Ikke så veldig mange, men det er noen få gamle, gamle gamle bilder. Så det Jeg kommer til å å gjøre nå, det er å begynne med å fortelle litt om hvordan vi leser på nett. Og så skal man på en måte ta konsekvensen av det og bare lage regler for hvordan vi skriver på nett. Og Det er ikke noe heksekunst, det her. og det ligger, Hvis dere googler litt, så ligger det mange sånne oppskrifter ute på nett. men det er ikke så mange på norsk, og... Mange av de er veldig, som litt strammentert, så det er relativt nyttig, det her. Det kan kanskje nevnes det står her nede, men noen vet at jeg har jobba for Tibe reklamebyrå en gang. Riktignok var jeg ansvarlig for drift av serveranlegget deres, men jeg var jo ute da på turné av og til med de og prata om sånne ting som det her. Så noen av de tingene kommer fra det foredraget som vi pleide å holde da. Bare så jeg, det er sagt. Så lesing, skriving, litt om lenker og så litt om bilder helt til slutt. Det tror jeg er veldig veldig kort. Ja Åpenbart Altså, hvem skriver du for? Og selv om det er åpenbart, så er det mange av oss som glemmer det. Hvorfor kommer folk på besøk? Hvorfor kommer de på hjemmesida til Høgskolen i Molde? Er det for å lese om de siste artiklene som er publisert, eller er det for å finne Timeplanen for de kursa de følger? Eller er det for å søke på et studium? Nå sier jeg ikke jeg at noen av de tre tingene der var feil, men Høgskolen i Molde må tenke på det. Ok, Så driver du en eh, nettsted for et idrettslag. Hva er det folk er ute etter? Er det treningstidene? Er det prisen? Er det de siste resultatene? Er det ja, så lenge du har et bevisst forhold til det, der, så går det bra. Men i det øyeblikket du bare pumper på med nyheter, og ikke tenker på hvem du skriver for, så får du veldig få lesere. Så det er faktisk sånn at det kan være OK å ha et kjedelig nettsted, og så gjør du det som veldig mange gjør, at nyhetsaktiviteten foregår ja. på Twitter, Facebook, Snapchat Det er ikke så nøye hvilken kanal du bruker, men nettstedet ditt kan være det som vi pleier å si Oppgavefokusert. og Det her kan dere google masse om. Oppgavefokusert. Jo færre innganger, jo bedre. Går du på hjemmesida til et forsikringsselskap, så er det gjerne to eller tre knapper der. Det ene er å få et pristilbud, og det andre er å levere inn eh, klage hvis det, eller rapport hvis det har skjedd noe. Så hele tida tenk på det. Min favoritt her er den her respekt tida. Altså, nå vet, så dere jo nettopp at Dagbladet respekterer ikke tida mi. Det er fordi de har en annen agenda i tillegg, og det er å selge reklame. Men dere som ikke selger reklame, spesielt Høgskolen Molde, vi skal gjøre vårt beste for at brukerne våre får svar på det de lurer på, jo fort, så fort som mulig. Og det syns jeg er godt fanga i det her med å respektere tida. Uh, også det her med, altså Hele poenget med målgruppe det er hva kom de hit for? Og De fleste for i vårt sammenheng kommer for å finne noe informasjon. Av og til så starter man nettbutikk. Uansett hva man gjør, så skal vi gjøre det så enkelt for de å få til å gjøre det de kom dit for. Ja Prøv å ikke være så veldig formell, skriv en og alt Det der. Det skjønner dere. Det kommer noen flere slider på det, så det skal vi ikke ta noe eh, mer om. Men bare Det er så banalt, men hvis dere klarer å tenke på hvem er de som kommer på besøk, og hvorfor så får du fornøyde folk. og en ting Det her kommer jeg tilbake til på søkemotoroptimalisering eh, etter påske. at Hvis du har fornøyde brukere, hva gjør de da? Jo, de forteller om det. Da sier de det på Twitter eller Facebook eller hvor nå det er. 'Jeg leste nettopp et eller annet kult der.' Eller 'Det var utrolig nyttig.' Eller eller eller. Så fornøyde brukere er gull verdt. ok Oops. Det var ikke meningen. Målgruppe? Det var derfor, ja. <laughs> Muspekeren sto akkurat der bildet kom opp. Eh, hvordan leser vi på nett? Jo, vi er jo fortsatt farga av at vi kommer fra papir. Så vi, vi leser jo fra, fra venstre til høyre den veien som vi leser på norske språk. Men, men det som er, er at på nett så skanner vi litt mer. Og da ser det gjerne sånn ut. Jeg vet ikke om dere har sett det før. Det her er en såkalt heatmap. Så der hvor det er rødt Ja, det her er tre nettsider, det skjønner jeg. Én nettside, to, tre. Tre forskjellige nettsider. Der hvor det er rødt, det er der hvor vi har fokusert blikket vårt mest. Og hvem er vi? Jo, det er et brukerpanel. Typisk mellom 15 til 30, som er samla i et rom, eller én og én, hvor de har et kamera som filmer ansiktet deres, og du ser hvor øynene ser. Og så viser du nettsider. og så det Der hvor blikket har vært fokusert mest, der blir det rødest og da ser du at du får den denne F-formen som det er lengst øverst, og så hopper du ned litt, litt kortere, og så blir det mindre og mindre. Du ser at det blir en F. Og det her gjentar seg nesten overalt. Ikke alle steder er like tydelig. Her ser du det veldig godt. Her var det litt annerledes, men det er pga. bildet ikke sant, som er der. Her er det søkeresultat fra Google, og du ser ja, vi, vi klarer å skilne at det er en, en slags F-form, som betyr vi leser den første avsnittet ganske nøye. Vi leser det helt ut. Så leser vi mindre og mindre, og vi hopper. Så egentlig er svaret at vi, nei, vi leser ikke, vi skanner. Og det vet dere med dere sjøl òg. Så alle de tingene vi skal gjøre, er for å gjøre det lett å skanne. Så når jeg seinere nå skal si til dere at dere bør lage punktlister, så er det for at punktlister passer til å skanne. Det er ikke fordi at punktlister nødvendigvis er den fineste presentasjonen. eller noe sånt, Men det passer til den måten vi leser på. Og det er jo fordi at Når vi er på nett, så har vi plutselig så innmari dårlig tid. Det er egentlig ikke sant. Av og til så har vi tid til å lese en lang tekst, men vi oppfører oss som om vi har dårlig tid. Og det må vi bare ta hensyn til. Veldig veldig få plasser hvor vi bruker lang tid. Nå må jeg slutte å ha pekeren over bildet. Så... Jeg har en del referanser her nede. Nesten alle sammen kommer fra han Jacob Nilsen, som driver et stort firma firma, som driver og undersøker hvordan folk oppfører seg. Og han har holdt på med det her i ja, i hvert fall 20 år. Og du ser at den her er jo ja, snart ti år gammel. Men den er fortsatt gyldig, og han tester det på nytt og på nytt det her. Så jo, vi leser fortsatt i en sånn F-form. Greit. Ok, Eller skanner, da. Ja, og så er den åpenbare tingen at i de landene hvor man leser fra, fra høyre mot venstre, ikke sant, hvor man arabisk f.eks., så, så blir F en speilvendt. Men funnet er det samme. Så det er bare tilpassa hva som er leseretninga vår. Så er det et annet begrep som eh, Jeg syns dette begrepet gir ingen mening på norsk. men... Heng dere heller fast i omvendt. altså En forskningsartikkel eller en eller annen utredning vil gi dere masse faktaopplysninger. 20 sider med fakta, og så på slutten så kommer konklusjonen. Ikke sant? Men på nett så vet jo dere at det er omvendt. Du får overskrifta, og så får du konklusjonen. Og så får de to stykk som orker å lese lenger, så får du bakgrunnsdata til slutt. Det er konseptet. altså Du slur det, snur det omvendt, gir de løsninga med en gang. Og så kommer da alt det der. Så Det man tenker seg med en pyramide, er jo at all bakgrunnsinformasjon kommer først. Det bygger en fundament, og så har du en konklusjon, og så har du helt øverst en spissformulering. Og det de da mener her, er at du snur det på hodet. Men når jeg, gjør det der, når jeg tar og snur det på hodet for meg, så gir det ingen mening. For da får jeg plutselig bakgrunnsgreiene øverst osv. Så, så bare tenk på det her som et begrep som de bruker for å forklare at du Skifte fokus. Med konklusjonen først. Det er egentlig bare det som er poenget. Og for journalister som holdt på lenge, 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 så er det vanskelig. For oss not so much. Vi er vant til det her. At vi trenger å få det først. Og til og med på, på skolen også lærer jo ungene bison. Det er ingen av dere som er så unge at dere har lært om bison. Som er bilde, ingress. OK, guttungen kommer til å skyte meg. for jeg husker ikke det her, Men han har lært det. Som handler om akkurat det samme. ikke sant? Tittelingress, og så har vi overskriftene. Og så har vi bildene. Og det er det vi bruker til å skanne over. Det er i hvert fall et begrep. oi det her er faktisk 20 år gammelt når de oppdaga det her. Og dere husker at nettet starta i 93. Så det her var noe som danna seg ganske fort. Vi ble ganske fort utomodige. Scrolling. Det er vi blitt veldig vant til, spesielt på mobilen, for der er skjermen litt liten. Og så blir vi også vant til å scrolle litt på laptopen, fordi at den har blitt veldig brei, ikke sant, laptopen, Widescreen. Og eh, scrolling det gjorde folk for lenge siden, så gjorde de det veldig lite, nå gjør vi det hele tida. Men det som fortsatt er et faktum, det er at det som vi ser på den første sida, før vi har scrolla, får utrolig mye mer fokus enn det som kommer etterpå. Og Det første du ser, det avgjør om du gidder å scrolle videre. Så Det som kalles uh, her, den streken her, det, det første bildet her, det illustrerer skjermen din. Og Så scroller du, og hver strek illustrerer hvor mye du har scrolla nedover. Så du kan egentlig tenke deg at dette bildet går oppover. Og, så den heatmapen her det viser at okay, den første visninga før du har scrolla, ser du at det er ganske mye aktivitet. Og Jo mer du scroller, jo mindre ser du på det. Og når helt her nede så er det nesten ingen som har vært. Det, det henger jo i hop med at vi har dårlig tid, så vi presenterer alt sammen her oppe. Men det vi altså skal huske på, da, det er at hvis vi lager et nettsted, og den viktige informasjonen er, er sånn at du må scrolle, altså nedafor bretten eller below the fold, som man kaller denne biten så må du passe på at det som er skrevet over, er så interessant at folk faktisk gidder å scrolle videre. Hvis ikke, så leser de det aldri. Og det største problemet med moderne nettløsninger er at halvparten av den første skjermen her, der oppe, hva er det? Jo, det er ofte et fancy bilde. Eller en slider eller et eller annet. Så kommer det bare bitte lite grann tekst, og da har du veldig lite tekst til å få overbevist brukeren om å scrolle videre nedover. Så dette begrepet, som er veldig gammelt men det gjelder fortsatt. Han testa det for ett år sia i 2015. Og jeg er heldige, det var var en referanse der som ikke var 20 år gammel. Så det det her konseptet, dere skjønner, altså det er, du, det er som om du hadde bretta avisa di, så du ser et lite ut, utsnitt hele tida. Men det her representerer altså skjermstørrelsen din, og så scroller du sida oppover. Ja. Hovedpoenget er stor forskjell på tid brukt over og under bretten. Hva er konklusjonen, da? Jo der så vi faktisk. Jeg var veldig fornøyd med den overskrifta i, i Dagbladet. her, at okay, Hvis vi skal lage noen regler Alle sammen har gått på sånne her powerpoint eller presentasjonskurs, og dere har hørt denne typen ting før. Og det er veldig firkantet, men samtidig så er det innmari gode retningslinjer. Så OK, åtte ord. Prøv å holde deg til det i overskrifta. Maks, da. Blir det mye mer enn det, så er det litt sånn slitsomt å lese. da gidder vi ikke. Hvilke da, skal de være lange? Selvfølgelig ikke. Så Da har de la oss si 20 ord. Og så kommer den biten som jeg liker best. best. Avsnitta 40-70 ord. Og Hvis du da ser på dem i forhold til setninger, så ser du at et avsnitt er 2-3 setninger. Hvis jeg er heldig, nå, så har vi Dagblad-sida oppe fortsatt. La oss se her. Første avsnitt, én setning. Andre avsnitt, en lang setning med masse komma. Tredje avsnitt Én, to, tre setninger Her er det én Avsnittene er latterlig korte. Det er ikke sånn vi skriver vanlig tekst. Men her deler du det opp for å gjøre det skannbart og lett å lese. Og Dere vet jo hvordan det er hvis dere får en e-post fra en sånn person som skriver alt sammen i én blokk? Det er så vidt du orker å begynne For at hva, hva er det her dette? Vi har noen sånne ansatte, da, som dere skjønner. Og så Det går ikke an. Så De her tallene våre det er bare for å hjelpe dere, Det er ikke sånn at vi skal følge de 100 Men, men det er viktig. Og Det er noe som heter LIX, som er et mål på lesbarhet. Hvor norsk som språk scorer dårlig. Vet dere hvorfor? Fordi at vi har sammensatte ord. Dere vet det er levert særskrivingsfeil eller orddelingsfeil, altså hvor man deler opp brannbil i brannbil. Som er feil, for det skal jo være brannbil sammen. Men det at vi skriver ord sammensatt på norsk, som er riktig, gjør at orda blir lange og tungt å lese. Så hvis man bruker den internasjonale standarden lix, så scorer norsk alltid dårlig i forhold til engelsk, for da deler de alltid opp orda. Men for å få den der lix-tallet til å bli lite, da, så hjelper det veldig hvis man får setningene ned. Og det er rett og slett et anerkjent mål på lesbarhet. Men bare hold dere til noe sånt som det der, så går det helt supert. Yes. Titler. Her Jeg vet ikke om det stemmer lenger, men en sånn Et par sekunder har du kanskje på å fange brukeren sin oppmerksomhet og ta en avgjørelse. Og så leser du videre. Så, så tittelen er essensielt. Det er klart, Sammen med bildet så har du litt mer å spille på. Er bildet bra, så kan tittelen være litt mindre bra. Ofte så, sånne som oss. Vi har ikke tilgang til så masse bra bilder, så vi ender opp med å måtte bruke tittelen som, som inngangspunkt. Og da kan jo tittelen være ti kjedelig så lenge den er to the point. At det er noe folk trenger. Så Det trenger ikke være fancy, eller morsomt eller spist, bare det er nyttig. Ja, Bla, bla, bla. Forståelige titler. Det skjønner vi. Ja. ja greit. Ja, det siste punktet er litt greit. Da. Prøv å unngå altfor kreative titler. Folk skal faktisk skjønne hva du prøver å si. Altså Den vinklinga Du skal bli nysgjerrig, men du skal ikke bli sånn at ikke du ikke gidder å klikke inn heller fordi du ikke aner hva de prater om. For det gidder vi ikke. Så min neste mest favoritt-observasjon det er det som heter banner blindness. Og det er helt fantastisk. Det her er noen gang tre nettsider. Det, det her gjør vi uten å tenke over det. Og det her er masse folk som er testa. Ser du øverst der oppe, det er en reklame. Det er ikke én person av de her 30 eller 50 som var i den testen, som så dit. Se på den her, da. I venstre side. Ja, ah, det var én der som kanskje så, så litt til dem. Nei, det var ingenting. Nei. For det var bare markering av bannerne. Her også. Vi klarer altså Vi kjenner igjen Automatisk. Vi vet hva som ikke er interessant. Og Vi ser også at vi sliter litt her borte òg. Men spesielt her borte. Det som vi tror er tydelige ting, det forsvinner. Og det er et stort problem hvis man prøver å plassere ting på uortodokse plasser. For eksempel, hvis plasserer man plasserer en viktig meny på høyresida, så viser det seg at folk ikke finner det. Plasserer du viktig funksjonalitet som et bilde helt øverst. Så kan du gang på gang teste. Test, sitte folk der og de er så frustrert, for de finner ikke Send inn-knappen. Men den står jo helt øverst der. Sier du «ja, men det ser ut som en banner, det ser ut som en reklame? Og Det her er, det er utrolig artig, samtidig utrolig frustrerende, for du lager en nettside. og Knappen er jo der oppe. Du har lagd det veldig fint, men folk ser det ikke. Og det her har jeg også opplevd på høgskolen. Så blindness, vær obs på det. Alltid. Det er ikke noe mer å si om det, egentlig. Det er Ja Det er like problematisk som det har vært siden 2007, og sikkert før det òg. Og, og det er litt tøft, for vi vil jo gjerne ha litt sånne elementer som er fine å se på. Da må vi i hvert fall passe på at den der, Send inn skjema er en knapp litt lenger nede òg, som ikke ser så fin ut. Du kan ha begge deler, da, men bare den der fine. Det går veldig dårlig. Så har vi det her med språk. Og da er det vel litt sånn som dere har hørt før, at vi gjerne bruker et aktivt språk. Du forteller hvem, hvem gjorde hva, hvor. Ikke hva som ble gjort av hvem, hvor. Så her er det en dårlig setning. Den dårlige varianten, altså brudd på reglene, ble oppdaget av vaktmester i borettslag. Du sier hva som skjedde før, hvem som gjorde det. Som regel så er det mye, mye viktigere å vite hvem som gjør det. Nok så er Det et veldig dårlig eksempel, men det det skal være litt morsomt også. Så det er vaktmesteren som oppdager et eller annet. Men typiskvis er det jo ikke vaktmestere vi skriver om. Vi skriver om en person som vi kjenner. Så når Dagbladet skriver om det, så står det navnet på kjendisen først. Ikke sant? En eller annen gjorde noe idiotisk. Det står ikke 'idiotisk' først. Også hvem som gjorde det. For at vi, er opptatt, vi er opptatt av personen. Og Det der gjelder for et idrettslag òg. Det var lille Per som skåret to mål. Ikke to mål ble skåret av lille Per. For Det er ikke så interessant at to mål ble skåret. Det skjer hele tida. Men når det er lille Per som er minst på laget, som skårte de to yay. Så pass på det her. Det er banalt, alt jeg sier i dag, men det er samtidig utrolig effektivt. Så å ta det med dere. Det er ikke dumt. Lettlest? Ok, Hva kan vi gjøre da for å gjøre det lettlest eller lett skandbart? Jo, dere så at Dagbladet gjorde det hele tida. De utheva ord og setninger og til og med hele avsnitt som de mente at var viktig. Så er spørsmålet hvordan uthever vi noe? Jo, det er det med feit skrift. Du streker ikke under, du bruker ikke store bokstaver, og du setter det heller ikke i kursiv. Og det her er grundig testa. Det hjelper ikke om du har funnet ut for deg sjøl at det er understreking som er tingen. Nei. Feit skrift. Kjedelig. Effektivt. Funker. Dere vet jo at de her store bokstavene er veldig dumt å bruke uansett. Det blir oppfatta som skriking. så det, det utelukker vi ja, det var nettopp en kollega som fikk, fikk en e-post for alt fra old caps. Og han lurte på om han fikk sparken, eller hva det var, men det var heldigvis ikke det. Understreka det vet dere at det er problematisk fordi det kan bli oppfatta som ei lenke. I tillegg så ser det ikke bra ut. Det er ikke noe godt å lese det der i forhold til å bare å lese feitskrift. Og det gjelder det samme med kursiv. Hippige avsnitt. Og Det blir det naturlig når avsnitta bare kan være en setning eller to eller tre. Da må det det bli masse avsnitt. Og jeg jeg vet ikke, jeg lurer på om Dagblad hadde det også. Jo, de har det her. Mellomtitler jevnt spredt utover. Altså Det er på en måte, det er for så vidt, en, det kunne jo vært en setning, men den er så kort at det er en tittel. Det bruker du hele veien for å gjøre det mulig å skanne det her. Så hvis, hvis jeg lurte på det her Han var irritert, det leste vi jo helt øverst. Og så lurte vi på hva han var irritert av. Så kunne jeg hvert fall fort finne ut at det var i Montroll. Riktignok måtte jeg vite at det var et eller annet fall for å komme helt ned dit. Da, men, men de her mellomtitlene er gull verdt. Er det noe mer? Ja. Punktlister. Luft. Og så egentlig I hvert fall hvis du ikke har så masse reklame å vise frem. så Kom til poenget og bare slutt. Det er ingen vits å skrive videre. Det er ingen som leser det. Eller kanskje, hvis du er heldig, så er det 5 som orker å lese den lange utledninga di og alt det flotte du har lenger nede. Men det er som regel bortkasta tid å gjøre det bare mer tungen for de andre. Så si det du skal ha sagt, og bare slutt. Det er så enkelt. Tekstlengde? Ja da, kort og konsist. En sånn her fin tommelfingerregel det er at hvis du tenker at du lager en sånn brosjyre som du skal levere ut på et møte det er jo Av og til vi har møter i idrettslagene eller en bedrift. eller noe sånt, Så fyller du et helt, helt ark. eller så mye du har Hvis du har tenkt å ta den samme teksten på nett, halver det. Altså, det er selvfølgelig Veldig til altså Fra sak til sak så vil det være forskjellig, men, men et godt utgangspunkt er rett og slett bare skrelle bort halvparten. Og så klarer hvis du klarer å skrelle bort enda mer, så er det enda bedre hvert fall hatt som mål å halvere det. Og noe av grunnen er det her at det tar litt lengre tid å lese på skjerm. Og det viser seg at selv de her unge det sitter unge her, i rommet, ja, som, som har vært opptatt med nett hele tida, og som er vant til mobilen, sånn, vi, vi leser saktere. Det eneste som nesten vi leser like fort på, det er lesebrett, hvor det er altså blekkpapir. Elektronisk blekk, da mener jeg. For der er det en såpass likt papiroppfølging som sånn for oss, at det går bra. Men vanlig skjerm, både mobil, og laptop og stasjonær PS, så tar det lengre tid. Og Vanligvis så leser vi altså ikke hele teksten. Men hvis vi klarer å kotte under teksten veldig mye, så får vi lest litt mer. Håper jeg er elegant over den, ja. Bare ett poeng, da. Unngå de faguttrykkene. da er det ett eksempel som har gjengått veldig veldig mye. Når bilen skal sjekkes eh, hvert tredje år, er det det, så tar vi bilen på EU-kontroll. Gjør vi ikke det? Ja. Men det heter periodisk kjøretøykontroll. Og det her prøvde Statens vegvesen. De hadde fått med seg at det heter ikke EU-kontroll lenger, for det er jo ikke kontroll av EU. Det er en periodisk kjøretøykontroll. Så skrev de det på nettsida si, og det fikk hundrevis av telefoner. For det var ingen som fant informasjon om EU-kontroll. For det sto jo ingen steder. Og det er poeng. Riktignok så er det periodisk kjøretøykontroll. er Kanskje ikke så veldig fagsjargongaktig, men det er også et ord som brukes av de som kan faget. Mens alle oss andre, i hvert fall vi som er på min alder, 40 og pluss, vi oppfatter det som en EU-kontroll fordi at det var EU som innførte det, og da kalte alle sammen det for en EU-kontroll. Så unngå fagsjargong er utrolig viktig. Unntatt hvis du vet at nettstedet ditt bare er for sånne som deg. Av og til så vet du det at de eneste som kommer på nettstedet, det er fanklubben din eller de som har den samme interessen. Det er ingen andre du skriver for. Men som regel så er det kjempefint å bare droppe alt sammen. Skrive enkelt og greit. Som sagt, søkemotoroptimalisering, det kommer vi tilbake til. men Følger du de reglene her, så har du automatisk optimalisert for søkemotor. Vi kan gjøre litt flere grep, det skal vi komme tilbake til. men uh, Det er i hvert fall et viktig poeng. Og så her, oppskrift på pannekake. Det skal egentlig være en veldig god historie knytta til det, <tøk> men nå har jeg glemt den. Så nå står den der og henger i lufta, så får dere bare lure på hva det var. Det var. var et godt, godt poeng. Jeg glemte helt hva det var. Um, så her står det nok en gang påpekt at Å ah, ja. Nei, jeg vet ikke. Du får dele det på Facebook, ja. så vi alle sammen finner det ut. Ja, nei, jeg lurer på om den der referansen der er eldre enn som så, nemlig. Men hvis du Ja, det er i hvert fall Ja. Nei, men jeg tror den der er gammel. Uansett, vi, vi skriver enkelt. Vi dropper fagsjargongen. Vi trenger ikke å bevise for folk at vi kan masse fremmedord. og sånn. Vi, vi gjør oss enten så dumme som vi er, eller dummere enn vi er. Det er litt avhengig av hva vi, hvor godt vi tenker om oss sjøl. Min favoritt. En annen favoritt. da. Jeg har hatt et par favoritter på veien her. Ser dere feilen, forresten? Skal vi ta det først? Hva er det som er feil med den der? Hvis dere klarer å se det. Det står 'Sprint'. Gratis. Det kom faktisk veldig veldig, veldig mange på den akkurat den øvelsen der fordi at den var gratis. Er det noen som skjønner hva som har skjedd? Dette er ski-VM. -ski det er fristil. Free. Så programmet var lagd på engelsk automatisk oversatt til norsk. Så visste de ikke at det var fristil, altså skøyting, som var der. Så ble det oversatt til gratis. Og ingen oppdaga det, for det var jo free. Eh, gratis. Men ingen leste korrektur. Så akkurat den ene dagen der så kom det 24. April, nei, februar i 2011, kom det veldig mange eh, Oslo-borgere som var veldig veldig skuffa. For de trodde at det rett og slett var en øvelse som var gratis. Og det hadde jo ja, det hadde også kommet da, for det var jo tross alt Ski-VM. Men poenget er jo bare at selv om vi er på nettet, og selv om ting skal gå himla fort, så er det her at ting er riktig. Det er utrolig viktig. Og folk blir jo så irritert når noe er feil. Og det tar så mye energi å rette opp igjen inntrykket at det å bruke et kvarter på forhånd og lese over istedenfor å bruke fire timer etterpå på å rette opp inntrykket og jeg vet med meg selv at jeg, Når jeg skriver, så skriver jeg litt mye rart, så jeg leser, prøver å lese korrektur. Jeg vet ikke om dere merker at jeg har prøvd å lese korrektur. men jeg prøver det. Til og med når jeg legger ut på Facebook, så prøver jeg å lese korrektur. og Og se over hva jeg har gjort. Og i alle fall, Hvis dere driver en nettside hvor det kommer litt folk på besøk, så pass på at Så enkle ting som at dato faktisk er riktig, så skriver du mandag også en dato. Så pass nå på at den datoen matcher med mandag, at ikke det er en onsdag. Det der er en klassiker. Datoen er tiende, 10. Det matcher onsdag, men du har skrevet mandag. Hvilken dag er det? da? Er det Mandag eller onsdag? Og folk blir så sinte og sure. Og så må du komme med kontrabeskjed. Ja, Nok om det. Tabeller. Hva bruker vi det til? Vi bruker det fall ikke til layout. Altså hvis du skal ha ting til å line opp fint på nettsida di F.eks. du skal ha fire bokser ved siden med, med avsnitt, så skal du egentlig ikke bruke en tabell til det. Så Det var et hint til de som driver med webdesign. ikke til alle andre. Så tabeller det er til å presentere data. Og da kan data være hva som helst. Hvis det er volleyballspillerne mine, så er det hvor høye de er hvilken klubb de kommer fra, så Det kan være tabellen med resultater Det kan være mye rart, men poenget er rett og slett at det er noe som det er naturlig å dele opp i rader. Flere rader, for du har mange av de, Og hvert enkelt har en hver sin kolonne med hvert felt. Og da passer vi på at den tabellen er lagd sånn at det vanlige lesemønster gir mening. Så for Hvis det er kampresultater, så passer du på at lagene kommer først. Molde-Ålesund 10-0. Ikke 10-0 Molde-Ålesund. Sånn, Pass på at vi kan lese det som sånn en setning. Det er helt åpenbart, altså. Men, men tenk på det. Andre ting som er veldig, veldig bra, det er hvis dere klarer å få tabellen til å være lett å skanne. Hvordan gjør du det? Ja, du kan gjøre det ved å putte border eller kantlinjer rundt overalt. Ikke så bra. Fargekoding annenhver er det som er anbefalt. Lysfarge, litt mørkere farge, lysfarge Altså bakgrunnen snakker jeg om. Sånn som jeg trang dere til å gjøre på det stilarkeoppgaven. Det er den anbefalte monnen. Det fins eh, flotte Javascript-bibliotek som gjør det der for deg hvis du ikke har lyst til å gjøre det med CSS. Og Det fins også Javascript-bibliotek. og det her er veldig deilig Hvis du har en tabell og Du kan ikke programmere, eller noe som helst, men du har lyst til at den tabellen skal bli filtrerbar. Sånn at du klikker på eh, en av kolonnene, så sorteres det på den. Og hvis du velger en av tingene i den kolonnen, så vises bare de som har den verdien. Det kan du bare legge til et så får du det automatisk Uten å programmere noe fancy greier eller installere noen moduler. eller sånne ting. Men det her er viktig. De fleste publiseringsløsninger har en eller annen slags støtte for det her, men mange vet ikke om det. Så sin hjemmeside, som er bygd på SharePoint, de har denne funksjonaliteten bygd inn. Men hvis du går rundt og ser på systemet, så er det tabell etter tabell etter tabell hvor det er bare hvitt og svart. Og Du bare går nedover, og du klarer så vidt å følge linjene bort. Men det har blitt bedre, da. Greit. Lenker Ja, lenker. Lenker er bra. Lenker er bra fordi at vi skal yte de besøkende en tjeneste. De kommer og leser en spennende artikkel hos deg. et eller annet nyttig. Hvis de vil vite mer, hvis det er nødvendig å vite mer, så lenker du til det. ikke sant? Så hvis du har da det her, den nyheten om at Molde slo Ålesund 10-0, så er det naturlig at Molde lenker til hjemmesida ja, til MFK, og Ålesund lenker til hjemmesida til Ålesund. Hvorfor gjør du det? For å være snill. Folk klarer selvfølgelig å google det der sjøl. De kan ta opp en ny fane eller de kan skrive 'Molde fotballklubb' og så bare gå dit. Men det at du har orka brukt energi på å lenke til dem, er veldig positivt. For 100 år sia 10 sånn at folk fikk beskjed om «Nei, du må ikke lenke til andre nettsteder. For da mister du dine egne besøkende. De går videre. Ja, Men det gjør folk uansett. Så det er bedre å ha fornøyde folk enn å ha misfornøyde folk. Så derfor, lenk i vei. Men lenk til ting som du holdt på å si, står for. altså Som du mener har en viss kvalitet eller interesse, og ikke lenk til søppel. Det kommer vi tilbake til når vi skal ha søkemotoroptimalisering. Men det er litt viktig at du er fornuftig der. Og blir det for mye lenker, så blir det tungt å lese det. Okay? Så de, noen av dere har kanskje vært innpå Wikipedia en eller annen gang. Og de er jo en, holdt på å si, hele modellen der er jo nettopp å lese en artikkel, og så kan du gå videre til neste artikkel. Men det blir litt sånn at når du leser om andre verdenskrig, som starta i 1939, så er 1939 ei lenke, så du kan klikke inn på den for å se alt som skjedde. i 1939. Nei, jeg har ikke lyst til det, men det, går, det skjer da i Wikipedia. så Ikke overdriv heller. Ta de viktigste tingene og pass på lesbarhet. En liten periode så var det sånn at man dytta lenkene helt nederst. Fordi at det som skjer når du har en lenke i teksten, er at du blir distrahert. Og en del av oss vi er så nysgjerrige at vi klikker på lenka med en gang. Og så leser vi den artikkelen, og så klikker vi på en lenke i den artikkelen Og så er vi langt borte fra den opprinnelige artikkelen som var den som vi publiserte på vårt eget nettsted. Derfor så prøvde man å putte lenkene helt nederst. For man skulle liksom lese gjennom hele teksten, og så kom lenkene ned. Men det, vet at det funker ikke, for folk er for utålmodige. Så Konklusjonen er at lenkene må være i teksten. Lenka til orda. Vi bruker så mange som er nødvendig. Svært nyttige lenker spesielt nyttige referanselenker, kan havne nederst, men generelt så gjør du ikke det. Så er den andre tingen som jeg er veldig opptatt av, og som søkemotorer er opptatt av, og som egentlig kanskje dere bryr dere om Det er at lenketeksten må være meningsbærende. Så rett og slett Ikke skriv 'klikk her, gå dit, se der', men fortell hva er det den lenka peker på? Gi et hint. Så her har vi altså en setning hvor jeg sier 'jeg jobber på Hi-Molde', og så er det der en lenke til førstesida til Høgskolen i Molde. Så lenka forteller litt om at den går dit. Den andre varianten, som vi ser veldig veldig, veldig mye fortsatt Jeg jobber på Hi-Molde. Klikk her for å se mer. Ja. Klikk her? Det sier jo ingenting, det. Jeg må faktisk gå tilbake for å finne ut hva klikk her peker til. Og Husk på det at hvis dere ser her nå Som standard så har en lenke en strek under og en annen farge som uthever det, sånn som så vi legger merke til det når vi skanner. Men det hjelper jo ikke så mye hvis vi må lese setninga før for å finne ut hva den går til. Så det her er utrolig banalt og utrolig viktig. Har du ei lenke, prøv å få lenketeksten til å fortelle litt om hva den går til. Det er ikke alltid så lett. For det av og til så blir det sånn at lenketeksten blir veldig lang for å fortelle hva den handler om. Men ta den i hvert fall med ett ord som gir mening. Ikke skriv 'klikk' her, eller 'les mer', eller de der tingene. Prøv å lage setninga sånn som den går fint. For det er den her er så himla mye bedre. Hjemmeholde? Jo, det er faktisk dit den går. Det kunne jo vært noe annet den pekte til, men i hvert fall noe som var relatert til himolde, enn denne varianten Hvor du kommer i en setning først, og så sier det klikk her. Og søkemotorene bryr seg veldig om det her. Som også er noe å tenke på. Vedlegg? Vedlegg skal vi helst ikke ha. Hvorfor ikke? Jo, samme grunn som tidligere. Brukerne er late, de gidder ikke klikke på det. Det gjelder alle. Det gjelder professorer, det gjelder uh, unger, det gjelder dere. Dere klikker ikke på vedleggene hvis dere tror dere har fått med dere nok uten. eller hvis ikke dere dere vet at dere må. Men hvis dere må ha et vedlegg, så skal det altså være i PDF. Det ene tingen er at dette gjelder alle offentlige etater, som gjør at de må publisere det i et åpent format. Det andre er jo at nettleserne nå til dags har blitt så fine at de inkluderer en PDF-leser. Alle moderne nettlesere gjør det. Det betyr at hvis du klikker på en PDF-lenke, så blir du værende i nettleseren. Unntaken hvis de som serverer deg dokumentet, sier fra til nettleseren at du ikke skal det. Det går an å si til nettleseren at dette skal behandles som en attachment, og da vil den be deg åpne Adobe eller ditt favorittprogram istedenfor. Men vanligvis lenker du til en PDF, så kommer den opp i nettleseren. Da beholder du personen på samme sted. Og back-knappen virker. Kommer Adobe opp? Da ja, er de fleste er ikke så flinke, så de vet ikke at alt tab tar deg tilbake til nettleseren. De må lukke den, og så styr, og så så Men PDF er bedre enn alt mulig annet. Og selv om 98 har Word, så er det et utrolig dårlig format for dokumentutveksling. Det, skal ikke ja, okay. det ene er at det er masse forskjellige versjoner av Word, så det ser ikke likt ut. avhengig av hvem du sender Det til. Det andre er at Word driver og sporer versjonsinformasjonen hvis ikke du har slått det av. Det andre er at det ligger en del metainformasjon i Word som du kanskje ikke vil at skal bli spredd. Så, så vær så snill, Ta dere med å klikke på Export i Word. Og der kan, er det PDF-valg. Kjempefint. Så får du en PDF, og så distribuerer du den istedenfor. Uh, og Hvis du har et regneark hvor folk ikke trenger å redigere det, så eksporterer du det også som en PDF. Regneark er som regel sånn at det ikke er så lett å gjøre det ting med. Ja, den siste tingen med PDF er at den, uh, den ser jo ut akkurat sånn som, sånn som den ser ut for deg, sånn ser den ut for andre òg. Altså det er et dokument som er lagd for å være portable og presenteres. Bilder. Uh, en artig observasjon. Det kreves høyere oppløsning. På trykk enn på nett. Og det her gjelder jo faktisk selv om vi har fått skjermer med mer og mer oppløsning. Er det der viktig? Jo, av og til. Hvis du vil at folk skal skrive ut det du har lagd. Og dere har kanskje oppdaga det? noen ganger. Du skriver ut noe som ser OK ut, på skjermen din, og så får du det på papir. Så ser du at det bildet det er bare blurry greier. Så, så bare vær obs på det. Og den motsatte. Av det der er at Når du får et bilde fra en profesjonell fotograf som er på 12 MB 4000 ganger 3000 Så publiserer du ikke det på hjemmesida di. Har du tatt i deg sånne bilder på 12 megabyte, så har du plutselig ei side på 50 megabyte, Og selv på ei feit linje så tar det litt, litt for lang tid. Det er helt bortkasta. Så gode publiseringsløsninger. F.eks. Drupal, også Wordpress har mye av det samme, vil tillate deg å laste opp det der feite bildet, men de vil ikke vise det. De vil ta automatisk og lage en kopi av det. Men da er det litt bortkasta. Hvis ikke du har en uendelig med hostingplass, da går det jo greit. Men altså Når bildene blir 10 og 20 megabyte og du har 1 gigabyte eller 10 eller 50 GB Så er det ikke så mange bilder som skal til før det blir fullt, faktisk. Så ta dere tid til å skalere det ned til 1000 ganger 1000, eller et eller annet som er passelig til en skjerm. Ja, var det filformater? Er det noe å si om de? Ja. Det ene er at JPEG det er for fotografier. Så ta ikke en JPEG og konverter det til en GIF, f.eks. Eller hvis du får en GIF fra en person som er et bilde som er tatt med et kamera å Ta kontakt med fotografen og spørre hva er det han holder på med. vær så snill og sende meg en jodpeg. Det handler bare rett og slett om hvordan det lagres. Når det gjelder forskjellen mellom gif og PNG, så skal du prøve å holde deg til PNG. Unntak hvis du skal ha animert oppførsel. Så det var Noen av dere som hørte på foredraget i går, så han snakka om animated gifs. Og det er faktisk Den enkleste måten å presentere dynamisk innhold til noen, det er å ta en gif som støtter animasjon. Ok, men Hvorfor ikke bare ta den filmen og legge den på YouTube? og sånn? Jo, det er fordi at For å få den filmen til å vises så må en hel haug med javascript-koder på plass. Og så skal filmen lastes inn og streames. Men den gif-en, hvis det da bare er en liten snutt på ti sekunder, eller noe sånt, så kommer den instantly. Nettsida kommer opp, og den begynner å kjøre. Ingenting ekstra som kreves. Fordi at gif-biblioteket er del av nettleseren. Så... Um, det er litt artig. Altså. Animated gifs har blitt gjort narr av i, ja, i hvert fall ti år. Men nå er det plutselig inn igjen fordi at det går fort. Og du kan dele det på Facebook, sånn som så det faktisk vises som en animert gif. Og så ja, whatever. Men husk, da. Jpeg for uh, fotografier, PNG hvis, for alt mulig annet. Unntatt Hvis du skal ha animert, da skal det være gif. Men det er det ingen som, altså du, det er ingen som uh, bryr Bryr seg om du bruker GIF til ikke-animerte ting òg, men PNG er bedre. Jeg tror jeg var ferdig. Ja. Så det lureste dere kan gjøre, det er å lære av andre som dere sjøl liker å lese. Det er veldig enkelt. altså. Vi, de fleste av oss er relativt, eh, representerer relativt de fleste andre. Hvis ikke du vet sjøl at du er en nerd. Jeg vet at jeg, sånn, jeg liker å lese en hel tekst. går litt sånn sånn, sakte og sånn, men de fleste av oss er det sånn at de, de tingene vi syns er gøy, der er det noe å lære. Om det er bildene som gjør det, om det er overskriftene, om det er presentasjonen av teksten Det kan dere godt sitte og tenke på av og til, og så kan dere plukke tak i det som dere synes er viktigst. Bilder er alfa og omega. Det sa han vel i går, men bilder er litt sånn at de kan være vanskelig å få tak i. Du kan selvfølgelig google, og sånn, men hvis ikke du ikke har en god billed, billedbank å hente fra, så kan det være vanskelig å få tak i. Eller hvis ikke du har din egen fotograf som løper rundt. sånn som han i panorama gjør. Hvis du da ikke har de gode bildene, så må du i hvert fall fokusere på teksten. I for. Men som sagt, Lær av andre, bli inspirert, og prøv å gjøre det så godt som mulig. Og da, da Oppsummeringa tar jeg ikke en gang til. Da var vi ferdige for i dag. Takk for oppmøtet.